Det er lett å sette seg mål. Og hvis du når dette målet, og det samtidig ikke er noen diskusjon om det er treffsikkert, ja, da ble du ikke invitert til å snakke om det i Politisk kvarter i dag. For det eneste som er lett med det grønne skiftet, er målene. Og å nå bistandsmålet krever jo bare en stor nok lommebok, eller? Det kom nylig en rapport med råd til regjeringen om utviklingspolitikken. Et av rådene var å bruke mye mer penger, øke bistanden fra 1% av bruttonasjonalinntekt til over 2. Den offentlige bistanden foreslår vi at skal trappes opp gradvis over tid til 1,4, med en ambisjon om å mobilisere 0,7 eller tilsvarende det i private investeringer. Vi har fått en kjempespennende og veldig god rapport fra ekspertgruppa. Vår politikk er 1%. Og det der var vel et blankt avslag fra regjeringen og statssekretæren. Men du er enig i at bistanden bør dobles, Hans Jakob Hund Thomsen, første nestleder i Unge Venstre. Hvorfor det? Nei, det handler om at i dag i verden så ser vi en urolig utvikling, hvor både pandemien og krigen i Ukraina egentlig har gjort vondt verre for de menneskene som har minst. Det har utløst en global energi- og matvarekrise, hvor langt flere mennesker har blitt kastet ut i ekstrem fattigdom, hvor over 800 millioner mennesker legger seg sultne hver eneste kveld. Nesten 300 millioner barn aldri har satt føttene sine i et klasserom. Og klart at denne brutale utviklingen, det må jo også bety at Norges innsats må økes. Som et rikt og velstående land, så mener jo vi Unge Venstre at Norge har et ekstraordinært ansvar for å sørge for en tryggere og mer rettferdig verden, og at det egentlig ikke bør være så ukontroversielt at vi bør gi 2 kroner av hver hundrelapp vi tjener til de menneskene som trenger det aller, aller mest. Ola Svenneby, leder i Unge Høyre. Hvorfor mener du det er feil å sette et sånt mål? 2% av BNI, som vi kan si, er da størrelsen på økonomien vår. Ja, hvis man tar mål først, da, så er jo det på flere måter liksom vanskelig å forholde seg til. Fordi for det første så sier det egentlig ingenting om hvilken hjelp vi gir. Altså, det samme problemet har man også med NATOs 2%-mål, eller forsvarets 2%-mål, selv om jeg er for det. At det reelt sett ikke sier noe om hvor mye hjelp vi gir, hvor mange som får tilgang til rent vann, hvor mye et land blir utviklet. Fordi det er for Norges del egentlig avhengig av den internasjonale oljeprisen. Og så synes jeg også at utgangspunktet til Hans Jakob, og utgangspunktet for at man skal gi mer penger, er egentlig uenig i. For det er nærmest at bare vi hadde hatt nok penger, så ville alle verdens problemer vært løst. Og det er jeg uenig i. Veldig mye av bistandspolitikken burde handle om ikke bare hvor mye penger man skal gi, men hvem som skal få den, hvem som skal forvalte den, og ikke minst hvordan man skal bruke den. Og den debatten forsvinner helt gang på gang, nettopp fordi at man bare viller seg inn i en eller annen slags debatt om nærmest hvor god moral man har, måles i hvor stort bistandsbudsjettet skal være. Nei, men klart at det er jo ingen motsetning mellom å endre bistanden og sørge for at vi får mer resultatmål, og der er vi helt enige, Ola. Og vi i Unge Venstre har jo nettopp tatt til orde for at vi må konsentrere bistanden på færre land og prosjekter. Vi må ha utvidet bruk av resultatmål, at vi faktisk må prioritere de tiltakene som har størst dokumentert effekt. Men det er ingen motsetning mellom det å endre bistanden slik at den blir mer effektiv, og samtidig øke nivået slik at vi kan få mer ut av de pengene, slik at vi kan endre og redde enda flere liv, for flere barn ute i skolen, får vaksinert flere mennesker. Og klart at dersom vi både øker den og samtidig endrer den, så har Norge en mulighet til å gjøre en enda større forskjell. Og det er nettopp det vi Unge Venstre tar til ordet for. Ja, hva sier du til det argumentet? Du kan gjøre som du sier og gjøre det bedre, mer målrettet. Og gi mer. Ja, da tror jeg kanskje man har bevisbyrden på sin side når man ønsker å doble dette. Det er snakk om ekstremt mange milliarder som Unge Venstre er nødt til å finne dekning for, hvor de skal ta disse pengene fra. Og jeg stoler ikke helt på at man da skal ta såpass mange milliarder fra det som er egentlig norske velferdskroner, og så skal man gi en garanti på at vi lover å bruke det mer effektivt. Da tror jeg man skal gjøre ting i riktig rekkefølge. Og jeg er åpen for det, at man kan bruke mer penger på bistand hvis man kan dokumentere at det funker, men da er det ganske mange ting som tyder på at måten vi drifter bistandsbudsjettene våre på, ikke bare i Norge, men også internasjonalt, ikke er effektivt nok, ikke er treffsikkert nok, og ikke bidrar til en langvarig bedre utvikling. Og da er det en dårlig idé å doble det som vi er usikre på om fungerer godt nok. Jeg var inne på hvor du tar pengene fra, for hvis man forfølger din tanke, da, Hund Thomsen, om at rike Norge må vise solidaritet, og problemene der ute, de bare vokser. Hvor villig er du til å kutte i norsk velferd for å hjelpe?
Nei, jeg mener at det er mye offentlig pengebruk i Norge som vi kan kutte ned på, som ikke er nødvendig for å bevare vårt velfungerende samfunn. Vi bruker over 100 milliarder kroner hvert eneste år i nasjonal transportplan. Vi kan kutte i oljesubsidier, taxfree, landbrukssubsidiene. Bare hvis vi fjerner i dag enn i går, andre pinsedag, så kan vi spare over 6 milliarder norske kroner. Så dette handler jo egentlig om å prioritere de menneskene som trenger det aller mest, og i likhet med ekspertutvalget så mener vi at bistand ikke kun er en gave, det er ikke kun noe vi har et moralsk ansvar for. Det er også en investering i vår felles fremtid, i Norges egen fremtid, og det at å sørge for en tryggere verden med mindre nød og fattigdom også er i Norges interesse. Og akkurat den erkjennelsen skulle også ønske at Unge Høyre var med på. Men hvis du forfølger den videre, hvorfor ikke 5% av BNI hvis andre har det verre enn oss, og vi skal være snille? Nei, men klart at dette er jo et mål å strekke seg etter, som også ekspertutvalget anbefaler. Nettopp at det er en så klart at på kort sikt, akkurat fra et år til et annet, så er det ikke i hvert fall veldig realpolitisk mulig, men vi mener at det er en ambisjon som bør stå seg når vi ser at behovene ute i verden øker, og at 2 kroner av hver hundrelapp vi tjener egentlig ikke bør være så fryktelig kontroversielt, og at vi som har vært heldige i Norge, vi også har et ansvar for å hjelpe mennesker som ikke har vært like heldige som oss selv. Og hvis økonomien vår krymper, da kan vi nå et prosentmål med mindre penger. Hvorfor er ikke det et knusende argument mot å ha prosentmål? Nei, både Ola er jo enig at vi skal ha prosentmål i flere. Ikke sant? De vil jo ha 0,7% av BNI til bistand. De vil ha 2% til forsvar, som vi er enige med. Og det fanger opp intuisjonen at jo mer man har, jo mer bør man gi. Ikke sant? Og det mener jeg er egentlig helt rettferdig og et ganske grunnleggende prinsipp som vi baserer mye av vår annen politikk på. Og så mener jeg ikke det nok en gang ikke er noen motsetning til at vi kan sette oss tydelige mål til at vi kan ha en effektiv bruk av bistandsmidlene våre, men jeg mener at vi likevel bør ha et mål å strekke oss etter, et ambisiøst mål som sørger for at vi kan gjøre en enda større forskjell. Du hadde en liten bisetning i innledningen av deg, Svenneby, hvor du sa at du argumenterte voldsomt mot et prosentmål for bistand, og så la du til, men jeg er for 2%-målet når det gjelder forsvar. Ja. Forklar det. Jo, for det første så er prosentmålet, poenget mitt var at prosentmålet også kan være problematisk i for eksempel forsvarspolitikken. Nettopp fordi at hvis man er et land som havner i en finanskrise eller en koronakrise eller et land som raskt krymper økonomien, så vil man fort nå det målet uten at forsvarsevnen er styrka. Men grunnen til at man har et 2%-mål i forsvarspolitikken er for at man skal ha en kollektiv forpliktelse, og at man sørger for at alle bidrar til det. Men hvorfor i all verden gjelder ikke det i bistand? Hvorfor kan ikke det fungere som en byrdefordeling der land gir etter evne? Akkurat det samme som forsvar. Det gjelder også i bistand, og FNs bistandsmål er vel noe sånt som 0,75%, tror jeg. Så der er jeg enig at, eller jeg kan være enig at man skal sørge for... Men hvorfor for det? Du sier at det er behovet og resultatene som skal bety noe for hvor mye penger vi gir, ikke en eller annen flytende prosent. Nå argumenterer du mot deg selv. Jeg bare tror at det er viktig at vi klarer å både sørge for at vi forplikter land til å faktisk yte bistand som vi vet fungerer, at vi klarer å ha god nok bistandskontroll, at vi ikke minst også klarer å ha demokratisk kontroll over den bistanden folk gir, for det angår også folk i Norge hva pengene våre brukes på. Og da kan det være en idé at man har en ambisjon om å ha et eller annet form for mål som man er internasjonalt enig om. Ja, men det er jo det han snakker om, er det ikke? Ja, og jeg er uenig i at det målet skal være på 2%, og jeg er uenig i at det målet skal være absolutt. Jeg bare mener at man skal gi den bistand som faktisk fungerer, at det er en dårlig idé å doble den politikken som man ikke vet om fungerer. Men Unge Høyres løsning på disse problemene vi står overfor er jo nettopp å kutte i bistanden, og det synes jeg er en ganske hårreisende strategi i møte med rekordmange flyktninger hvert eneste år, som jeg vet at Unge Høyre er opptatt av å begrense innvandringen. Ikke sant? Klimaendringene forverres for hvert eneste år, og skal da strategien være å sitte stille i båten og se på at det er autoritære regimer som Russland og Kina som inntar en stad tydeligere rolle i det globale sør. Nei, da mener jeg nettopp med ekspertutvalget at det er en investering, at det ikke bare er et moralsk ansvar vi har, men det er også i vår egen interesse. Nettopp å sørge for at det blir færre flyktninger, mindre klimaendringer og konflikt og uro, og det også vil tjene Norges beste på sikt. Ja, når det gjelder det globale sør, så er jeg enig i at Vesten må samarbeide bedre med hvordan vi innretter våre forhold til fattige land, som nå utsettes for press for Kina, hvor Kina involverer seg enda mer. Men denne problemstillingen her illustrerer jo ganske godt at der Unge Venstre ser et problem, enten det er flyktningpolitikken eller bistandspolitikken, internasjonale klima- og miljøpolitikken, så vil de ha mer av det som ikke fungerer. Og det er der Unge Høyre sitt poeng har vært, at når vi ser at flyktningpolitikken ikke fungerer, når vi ser at bistandspolitikken ikke fungerer, så er man nødt til å ta et steg tilbake og evaluere politikken i seg selv, ikke bare rope om mer penger, for det fungerer ikke. Nå er det jo deilig for dere i ungdomspartiene å kunne være rene og ranke
norske idealister. Men Hun Thomsen, hvem mener du Venstre skal samarbeide med da, for å få gjennomslag for 2% i bistand? Vi mener jo, selv om Ole og jeg er uenige i noen ting, så er vi jo enige at vi samarbeidet godt i Solberg-regjeringen, og der lå jo også 1%-målet til grunn, til tross for at både Høyre og FRP var imot. Så jeg har troen på at vi kan få gjennomslag for nettopp dette her i årene fremover. Hva tror du, Sundeby? Jeg tror nok det skal holde hardt til. Så skal vi forhandle om det, selvfølgelig. Men jeg håper det går på et nederlag. Takk for debatten.